en mandagsmorgen, og Kristina sitter trøtt med pulten sin. Hver dag må hun stå opp kjempetidlig for å gå i 2 timer til skolen. Heldigvis trives hun godt på skolen. Hun har mange venner der, og en veldig flink lærer. I dag skal Kristina gjøre noe hun synes er skikkelig gøy på skolen. De skal nemlig ut i skoleåkeren. Skolen ligger høyt oppe i fjellet i en frodig natur. Her har de en liten åker bak skolebygget. Mange av Quechua-familiene er bønder og lever av jordbruk, sånn inkene gjorde. Derfor er det viktig at Quechua-barna får lære dette på skolen. I dag er det en av mødrene som er ekspert på bananplanten som underviser i timen. Nå står jeg midt i åkeren. Her er det tett med planter. I dag skal vi lære å beskjære bananplanten. Alle bananene er allerede innhøstet, så nå må vi fjerne bladene som er døde, eller er i ferd med å dø. Hvis ikke, så blir avlingen neste år dårlig. Jeg synes det er kjekt å være utendørs, ikke bare å ha undervisning inne i klasserommet. Hei, jeg heter Antonietta, og jeg er Kristina sin lærer. Jeg synes det er bra at elevene får gå ut i åkeren og jobbe praktisk med de ulike plantene. Jeg vet at elevene tar med seg det de har lært hjem til foreldrene sine, og lærer det videre til de. Siden mange av foreldrene ikke har gått på skole, er det flott at ungene kan dele kunnskapen med seg. Æsj! Se! Elevene har funnet en larve på et av bladene. Det er ikke bra. Den må vi fjerne for at den ikke skal ødelegge planten. Dette er nyttig lærdom for barna. Noen insekter er bra for plantene, andre skader de. Det er viktig å kunne skille mellom gode og dårlige insekter. Etter at barna har vært i åkeren, går de inn i klasserommet og skriver og tegner det de har lært, slik at de lettere skal huske det. Både Kristina og klassekammeraterne er veldig konsentrerte når de jobber med dette. Det kan virke som de synes det er veldig interessant. Jeg synes det er veldig gøy å være ute i åkeren, men jeg tror ikke jeg vil bli bonde. Jeg vil bli veterinær, for jeg er så glad i dyr. Ja, og så er favorittfaget mitt matematikk. Det viktigste av alt er at disse barna får gått på skole, slik at de kan få seg en jobb. Med en jobb kan de tjene penger og ta vare på seg selv og familien sin. Hvis alle de som lever i fattigdom får gått på skole, kan kanskje forskjellen på rik og fattig i Peru bli litt mindre. Siden mange av barna har en veldig lang skolevei, er de så heldige å få mat på skolen i storefri. Hver dag kommer noen av foreldrene på skolen og lager mat til alle klassene. I dag får de kjøttsuppa. Det er en veldig populær rett i Peru. Når skoledagen er over, er det på tide å gå hjem igjen. Kristina synes det er kjedelig og slitsomt at hun må gå så langt. Men foreldrene vil gjerne at hun går på skolen. Heldigvis har hun en nabovenninne hun kan ta følge med nesten helt hjem. De to jentene pleide å ta følge med en annen gutt også. Han bor enda lenger oppe i fjellet. Men det ble så langt å gå at det som regel ble mørkt før han kom hjem. Derfor bestemte foreldrene at han måtte slutte på skolen. Når man jobbet på familiens åker i stedet. Når Kristina kommer hjem fra skolen, er hun nødt til å gjøre leksene sine. Jeg liker å gjøre leksene mine. Jeg gjør leksene her ute på bordet fordi det er mørkt inne i huset, og vi må spare på den strømmen vi har. I tillegg er det litt vind her ute, noe som gjør at det ikke blir så varmt nå på sommeren. Leksene hjelper meg med å få gode resultater på skolen. Noe jeg må ha dersom jeg skal klare å få meg en jobb.
Brevbustid! Det første ordet vi skal frem til i dag har 5 bokstaver. Og spørsmålet er, hva fant elevene på ett av bladene til bananplanten? Det andre ordet har 9 bokstaver. Og her vil vi vite hva Kristina drømmer om å bli når hun blir voksen.